En av de tingene som skikkelig fint med å plutselig lese så mye, at hvis jeg ikke har noe videoblogg så kan jeg kjøre en bokanmeldelse. Det her Carry On av Rainbow Rowell. Jeg kan ikke uttale det nå. Men Rainbow skrev i hvert fall en av de 2 beste bøkene jeg leste i fjor, nemlig Eleanor and Park. Det her en fancy bok. Det litt som Harry Potter, som grunnen til at når jeg leste bakpå at jeg tenkte, ja, sure. Jeg begynte på The Magician og oppdaget at det var ikke noe for meg, og jeg trodde dermed at liksom Harry Potter var en sånn one-off magiskole-greie for meg, men tydeligvis ikke. For det her en bra bok. Den her lite forutsigbar. Noe som veldig bra, for når du har lest en del bøker, så begynner du liksom å gjennomskue historien da. Og så blir de forutsigbare for deg. Og det har jeg jo sagt om typ alle bøkene jeg har snakket om i det siste. Og det jo litt trist at det finne bøker som jeg synes bra, eller bra nok, men forutsigbare. Den her ikke forutsigbar. Du kommer ganske langt ut i boka før du på en måte begynner å skjønne tekninga, og det så utrolig forfriskende for meg. Boka her skrevet i første person, og i likhet med Eleanor and Park så den skrevet fra forskjellig person for hvert kapittel. Som artig. Og på den måten, siden det fremdeles skrevet i første person, så får du likevel en sånn, det blir litt sånn allvitende tredjeperson likevel, på en måte. Vi nødt til å snakke om magien i den verdenen her. Fordi det har alltid vært noe som har plaget meg med magien i Harry Potter-universet. Jeg liker ikke å kritisere Harry Potter generelt, fordi, altså, ja, nei, vi trenger ikke å gå inn på det. Det en historie for noen gang. Men noe av det som har plaget meg trylleformlene som gjort på en sånn tullelatin-ting. Det skal jo nevnes da at for eksempel Wingardium Leviosa ikke... Den egentlig en trylleformel for å løfte en fjær. Men den blir brukt til å løfte klubba til et troll i første bok. Og så sånn sett så har det mye mer med mening å gjøre enn med de faktiske ordene. Men dermed så kunne man jo egentlig ha sagt hva som helst. Det kan man her, mer eller mindre. Du har det blir sagt her at barnerim de mest potente trylleformlene. Og på et tidspunkt inni her så det en som bruker Bohemian Rhapsody som en trylleformel. Som morsomt. Ting som også fungerer liksom Some Like It Hot og Can't Touch This. Men Can't Touch This, den funker bare hvis mottageren av formelen kan den låta. Det en mye mer organisk form for magi, synes jeg. Det blir også sagt at formler kan miste virkning hvis for eksempel den poplåta du har brukt som trylleformel går i glemmeboka. Så poplåta for eksempel stort sett ikke noe god idé å bruke som trylleformel. Med mindre det da blir en sånn all-time hit som for eksempel Bohemian Rhapsody. Det helt tydelig at Rainbow her ikke hadde lyst til å skrive en serie. De hadde lyst til å skrive en roman. Og da var det slutten av den serien som var det viktige. Vi får gjenfortalt masse sånne sære opplevelser som Simon, hovedpersonen, har hatt fra begynnelsen. Og jeg synes det innmari artig da, at på en måte det liksom sånn, ja, og så skjedde det, og så får du liksom litt den følelsen av at det skulle jeg gjerne ha visst mer om. Men så skjønner du, siden det bare hoppet over på den måten, at det ikke akkurat den historien som poenget her. Jeg liker det i hvert fall, at det går an å skrive bare en bok, på en måte. Det veldig mange serier ute og går nå, og det veldig ofte, føler jeg, nå har jeg lest en del serier etter hvert, at det kunne ha vært en bok, hvis man hadde tatt tingene i de første par bøkene litt ned, og de tingene på slutten litt opp. Men det akkurat som folk vil tjene mer penger.
rart det der. Så jeg driver og lager min egen skala med bøker, fordi jeg har ikke lyst til å gi karakterer til bøker. Jeg har laget min egen lille skala fra 50 Shades of Grey til Harry Potter-serien. Og det litt der at jeg vet jo at objektivt sett så finnes det bøker som skrevet bedre enn Harry Potter-serien. Det bare det at det har noe med plassen Harry Potter har i mitt hjerte. Og det jeg som bestemmer, så ligger Harry Potter på topp. Og 50 Shades på bunn. Problemet mitt med sånne skala som det her, at jeg har et par bøker på toppen av lista, og så har jeg et par bøker på bunn, og så har jeg ganske mange på midten. Men ingen av dem på midten når liksom opp mot den som ligger lengst ned på topplista, og ingen av dem på midten når liksom så langt ned som dem som ligger på toppen av bunnlista. Så det veldig vanskelig å liksom sette opp en sånn ting. Så det blir liksom lagt i bolker med mellomrom. Foreløpig så ser skalaen min sånn ut. Og Carry On har fått plassen rett over We Were Liars. Et stykke under Kongedreperkrøniken. Og jeg klarte ikke å finne noen ting som kunne settes imellom der, så derfor så det liksom en åpen rom der. Det som ligger rett nede for We Were Liars igjen Looking for Alaska. Så sånn kommer jeg til å gjøre det fra nå av.